Velkommen til, til denne litt sånn uformelle LinkedIn-praten da. Ja, vi har kalt, jeg har kalt denne serien Let Me Pick Your Brain. Og Tonje, det, ja, du heter Tonje. Hvor, hvor jobber du hen? Du, jeg jobber i Venezu, og har jobbet her i ja, snart 7,5 år, både som telemarketingkonsulent, selger, key account manager, daglig leder og assisterende daglig leder. Ja, spennende. Lang erfaring i en, en sånn bransje, Tonje? Ja, og veteran å regne. Vi, vi er jo i samme... sånn, vi er jo tech-marketing-gruppa begge to, og så har jeg sett Venezu-navnet mye når jeg samarbeidet med Microsoft og Microsoft-partnere. Og, og når vi snakket sammen sist, så sa du at, at du jobber i, det sto, jobber i kryssningspunktet mellom salg og markedsføring og det digitale, og du sa det, det er veldig interessant. Og da tenker jeg, det, det synes jeg også var veldig interessant, fordi, ja, men alvorlig talt, jeg, du har sikkert hørt det mange, mange ganger før, at noen sier at telemarketing, altså Venezu er lik telemarketing, og er ikke telemarketing død? Har du hørt det før? Ja, det har vi absolutt hørt og fått spørsmål om, og får stadig spørsmål om det, det fungerer. Og det gjør det absolutt, fortsatt. Vi ser at hitrate, altså treff, antall treff og antall møter og det som blir booket, er det samme som det var for ja, 10 år siden. Så statistikken, den, den er lik, og den, den lyger ikke. Men det betyr, betyr det da, Tonje, at, at dere ser en annen type kunder nå enn før, eller, eller er det omtrent de samme type kunder som dere hadde da, for 10 år siden, er det lenge siden? Ja da, ja, det kan være en del av de samme type kunder, men de har jo også endret seg litt i løpet av 10 år. Men det betyr, at, helt alvorlig talt, så er det fortsatt sånn at dere hjelper til med å ta de kalde telefonene for, og, som du så på websiden deres, da, møtebooking for eksempel? Mm. Ja, vi, vi ringer veldig mye av disse kalde telefonene. Det er jo en oppgave som er ganske tidkrevende, og for mange veldig ubehagelig å gjøre. De fleste synes at det ikke er så veldig kjekt, men samtidig så er det jo en... en oppgave som må gjøres hvis man ønsker å øke salget, få kundevekst rett og slett, og skape aktivitet for sin egen, egen bedrift. Men mange velger jo da å sette det til for eksempel oss da. Det er ikke meningen at vi eller våre operatører skal kunne alt på detaljnivå, for da er det fort gjort å snakke seg bort i en samtale og ikke få boka det møtet. Og det er jo noe som våre kunder opplever at de fort gjør selv, da, fordi de kan så mye om sitt eget selskap og sine, sine produkter. Men vår jobb er jo å ja, sparke inn døra litt, fortelle kort om, om produkt eller tjeneste, og hvorfor det er nyttig, og hvorfor det vil være, være en verdi for den vi snakker med. Da. Og også få booka inn det, det møtet. Så våre samtaler er jo relativt korte, den vi har på telefon. Så vi må komme raskt til poenget. Det er viktig. Men det bringer oss også videre til noe som du og jeg bare så vidt hadde snakket litt om før, og det er jo hvordan at du nå er i dette kryssningspunktet mellom markedsføring og sosiale medier. Hvordan arbeider dere i denne sfæren av disse, både det å ta telefonen og arbeide med det digitale og markedsføring? Digital markedsføring, det kommer du på en måte ikke, du kommer ikke unna det i 2020. Og vi også har jo da på sitt tilpasset oss og utviklet oss, og vi ser jo det at for vår del så er jo, var jo veien veldig kort å gå fra det å ha korte, konsise, til poenget budskap over telefon, som er salgsutløsende og selgende, til å gjøre det samme både i Google og Google-annonser, og hjelpe kundene våre med søkeord og annonser der, som også skal være korte og til poenget ganske kjapt. Og det kan også være nyttig å få noen som ikke er, holdt på å si, produktekspert på dine ting, til å se på formuleringer og se på innholdet, sånn at det kan treffe så bredt som mulig, da. Så vi ser jo det at vi jobber mye mer
langsiktig og tett og systematisk med kundene våre nå enn det vi gjorde for ja, 10 år siden for eksempel. Så det betyr egentlig at Venezu nå egentlig kan angripe fra 2 forskjellige vinkler. Man kan liksom få opp oppmerksomhetsgraden på sosiale medier og så følge opp en telefon og utarbeide en kampanje på det. Ja, det riktig. Og så i tillegg så leverer vi jo da kandidater og folk til å enten gjøre det fra vårt kontor eller som kan gjøre det fra våre kundekontor. Så det betyr at da er det ganske mange nye ting dere har kanskje mått, altså Venezu også mått lære de siste årene, fordi digital markedsføring og sosiale medier er jo ikke noe man, altså ok, det ligger tett innpå, men det er jo likevel noe helt annet. Jo da, absolutt, og det er jo ikke minst i forhold til det tekniske og hvilke verktøy man bruker, og man skal klikke hit og dit og sette opp, og du skal times, og det skal publiseres her og der, klokka sånn og sånn, og det er mye, er selvfølgelig mye nytt der også, så det har jo vi brukt en del tid på internt på å måtte løfte oss opp på et riktig nivå der. Så det jeg lurer på da, fordi dere har kompetansen på å ringe, og dere har kompetansen på digital salg og markedsføring. Så, men hvem er kunden deres? Kan du beskrive en typisk kunde som dere har, for eksempel i Norge? Ja, altså for Venezu sin del, sånn, tradisjonelt sett, så har jo den typiske kunden vært et IT-selskap. Da. Og kundene våre er jo alt fra dem som er 2 til 5 ansatte, gründere, til større selskaper som Microsoft, som du nevnte innledningsvis. Da. Eller jeg sa vel at telemarketing er død. Så, men det er vel nesten sant, fordi telemarketing er ikke det en gang var. Nei, men det er jo mye som ikke... Mye som forandres gjennom tiden, men essensen er jo den samme. Vi hadde jo faktisk tilfeldigvis nå, så la Stein ut et innlegg på bloggen sin om nettopp det nå i dag, var det vel? Med også litt statistikk, eller den viste til et par undersøkelser, og der var det jo faktisk... Så mye som 60% ja, av beslutningstakere på måte, C-level da, som ønsker eller foretrakk å bli kontaktet over telefon fra selgere. Og over 80% har da sagt ja til et møte over telefon der den blir kontaktet, holdt på å si, og kaldt da. Alvorlig talt, Tonje, det her er vel det mest overraskende. Vi kan godt si at jeg er ikke så glad i telefonselgere. Men det rare er jo at dette er jo ting allikevel som fungerer. Ja da, det gjør det. Men det gjelder jo da å ha, altså du må treffe riktig målgruppe, og du må ha et godt budskap som vil gi den du ringer verdi, og det må bygge verdi i at den personen skal sette av en time da, til å prate med deg enda mer, og at de kan se at dette vil være nyttig for deres bedrift og deres arbeid og vekst. Det er bra. Så jeg tenkte jeg må høre med deg, Tonje, fordi det har vært gøy å snakke med deg både nå og før også, og du har godt humør og det er masse energi. Men hva gleder du deg mest over i hverdagen nå? Altså nå tenker jeg på jobbmessig da. Hva er det som du synes er spennende og som virkelig gir inspirasjon nå for tiden i Venezu? Nei, altså det kan man jo hente fra mange, mange plasser, men det er jo det som er mest gøy for min del og for oss generelt, er jo når kundene våre lykkes med de aktivitetene og kampanjen de gjør, helst sammen med oss da. Men når vi ser at resultatene ruller inn og kundene kan rapportere tilbake om at de har hatt kjempegode møter, og også gjerne at de rapporterer inn at de har fått salg på det som vi har generert for dem. Det er veldig kjekt å høre, og det er også veldig motiverende for dem som sitter og gjør den oppgaven hos oss, å få den feedbacken. Så det er veldig motiverende, og vi jobber jo også med å
holdt på å si bemanne den type stillinger ute hos kundene våre som litt relatert til det her, og det også veldig kjekt når vi klarer å matche en av våre ansatte og våre kandidater med en stilling ute hos en av våre kunder. Og det går på en måte i boks da. Det også veldig, veldig motiverende. Ja, det lett å forstå, og da man jo hjelper på mange forskjellige måter mot en bedrift, så det klart man får en veldig fin relasjon, og det folk kjøper av folk, og det å være et medmenneske i en sånn B2B-hverdag er kjempefint, som du sier. Det var, Tonje, det her var kjempekoselig. Vi er jo venner på LinkedIn allerede, men jeg vil jo anbefale noen, hvorfor skal man legge til deg på LinkedIn? Ja, nei, det kan jo være at man på et eller annet tidspunkt kanskje har behov for å få bistand til å øke salget sitt, enten om det gjennom ringaktiviteter, eller om det noe man ønsker litt hjelp på digitalt, eventuelt om man er ute etter en ny jobb. Så kan jo det være, vi legger jo ut en del av stillingene vi jobber med, både på LinkedIn og Facebook og det som er. Så der kan det fort være noe som passer. Ja, så det er både interessant å legge til deg og se på nettverket ditt. Så kjempegøy. Tonje, tusen takk for at jeg fikk lov til å pick your brain. Det har vært veldig interessant å få vite mer om hvor bredt denne telemarketingjobben egentlig er. Alt fra bemanning til at dere kjører kampanjer på sosiale medier. Så det var veldig interessant. Tusen hjertelig takk. Tusen takk for at du ville prate med meg og høre på meg. Det var bra. Bare så gøy.